Nei, jeg har jo faktisk alltid fått beskjed om at ja, du er jo så smart, du er så god, ikke sant? Jeg har egentlig aldri sett på meg selv som en spesielt smart elev. Jeg har vel kanskje tatt ting til meg litt enklere enn andre, men jeg har aldri hatt noen ambisjoner, ikke sant? Så når jeg har fått de beskjedene at ja, du kan jo nå stjernen, ikke sant? Så er det sånn, ja vel, greit. Føles ikke sånn i hvert fall. Nei, det var jo kjedelig mye av tida. Når du kommer på skolen, så skal du ha et fag. Så går dere gjennom litt av det dere gjorde sist gang. Og neste gang kommer dere til å gå gjennom litt av det dere gjorde i dag. Og så deler dere alt opp i alt for små biter. Så det er umulig å få inn et skikkelig helhetsinntrykk før du begynner å gå ned på og skal huske små detaljer. Det er liksom feil rekkefølge for min del. Du snur deg jo til andre ting som kan underholde deg, og det er jo å tulle med kompisene i klassen da. Så det var kanskje kjedelig stående, og så fant vi noe annet å gjøre på. Sånn, for å være helt ærlig. Det holdt jo også å gå gjennom det en gang, og så kanskje lese opp i boka etterpå. Ta det til å sjekke over de små tingene, ikke sant? Men så i timene så blir det ofte at vi går gjennom ting igjen og igjen. Folk forstår ikke. Folk spør om små ting. Det er ikke gøy å sitte og høre på at en lærer må definere et dagligdags ord når vi egentlig skal lære om ellers spennende historiske hendelser. Og jeg husker jo at jeg jobbet jo ingenting i engelsktimene på barneskolen, for kunne det jo. Ja. Det var jo ikke noe nytt å lære. Det ble jo satt å jobbe med det, men det er jo ikke vits å jobbe med det, for du har jo forstått det, kan du jo. Så gjør noe annet. Til og med naturfagskjelettet i rommet, og hva enn det skal være. Jeg ble vel egentlig ganske lei på videregående. Motivasjonen synger helt til barns, da blir det veldig tungt, altså da faktisk setter seg ned med noe. Da henger prøvene på det du har fått med deg i timene. Og så går det all right i stedet for ganske greit. Det går ganske linjært gjennom de fleste fag. Hvis jeg hadde visst liksom, hvor skal jeg være på slutten, så er det lettere å jobbe mot det, ikke sant? Hvis du blir satt litt mer inn i poenget med hele faget, så er det også lettere å motivere seg for å lære.